Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget. Dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Greit.
Jeg ved ikke så genau. Geh nachsehen, ja? Ein Gast guckt den Ober und beschwert sich, warum sind hier keine Stühle? Der Ober zieht die Schultern und meint, also. Tut mir leid. Yeah.
Respektiere dein Gewehr, Kamerad. Sonst wird es dich nicht respektieren. Du kannst es putzen, aber dann... Was? Ich glaube, das ist eine Leiche. Was war's? Alles ruhig hier. Was war's?
jemand gesehen? Dann sieh halt nach. Kämpft weiter, mein Freund! Bis euch in die Hose! Er die feine Tasche. Du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig!
kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal du til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De lengtet oss. Ta klar. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Flere. Vi må dra. Ikke ennå. Vi må finne ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort der. Gå! Vi møtes på brua. Come on!
Kom igjen. Lastebilet. Nå med sjansen. Bort. Før de kommer seg over brua. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Jeg får ikke styr! Thank you.
Mamma. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. De har mer tungtvann i kajen. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det bare meg.
Ok, to igjen. Jeg nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Yoshi, hold on! Dokumentene nevnte noe om under bakken. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den luken passer ikke inn. Jo, her!
Der kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Tømme der. Det var sist. Schwere Wasser zum Bunkerschacht. Wir werden angegriffen.
bare skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det en maktlig. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Schritt weiter!